Generelt har jeg ingen tro på det overnaturlige. Jeg er, søker logiske forklaringer på alle slike spørsmål, egentlig. Før jeg kom hit. Men jeg har opplevd noen ting, altså en del ting som gjør at det begynner litt å lure på om det er noe mer. Og dere er påpasselige med å lukke døra ordentlig når den ligger der, eller? Ja, vi har det fordi vi har en liten hund der inne, ja, som ligger så der, så ikke han skal gå ut, altså han holder seg i ro der om natten. Derfor så lukker vi ordentlig. Ja, han går vekke barna hvis han går ut. Ja. Og det, det skal kraft til for å vri om den nøkkelen, det er ikke noe på. Den satt hardt, skikkelig hardt. Ja. Og da sa jeg, skjønner du hva jeg mener, eller sa jeg, skjønner du nå hva jeg mener?